Hei, min superkraft er at jeg er kongen over hamburgeren. Min superkraft er at jeg elsker hamburgere så mye at jeg må på do. Neida. Brettspill med Takras, da skal jeg snakke om kortspill, brettspill og andre ting som er gøye i sosiale sammenheng, som handler om spill og som ikke er deg selv foran PC eller Xboxen. Hei kveld! Et spill som jeg har hatt lyst på veldig lenge, fordi det har blitt så veldig mye godt omtalt. Det er Sentinels of the Multiverse. Og jeg har da fått tak i den Enhanced Edition, det vil si at en eske som er litt større enn det vanlige, så har plass til kortene tilbake etter du har sortert dem. Og litt komponenter for å hjelpe deg med noe sånn bare teller, tror jeg. Ja, så sjekker vi ut Sentinels of the Multiverse. Ingen hamburger der. Sentinels of the Multiverse, det er et univers fullt av superhelter og superskurker, selvfølgelig. Vår jobb, det er å være superheltene og bekjempe superskurkene. Skal vi se. Vi begynner med Tachyon. En skikkelig sprekt arm i spandex som virkelig har mye kick i. Eller vi har Tempest, han som tar imot masse skade for å redusere masse skade, eller bruke skade han fikk mot deg. Oi! Vi har Haka, han ser ikke ut som hulken i det hele tatt, og han ligner ikke i det hele tatt. Neida. Og vi har Legacy, Captain America, anyone? Ja da. Vi har kjente helter, eller sier ikke kjente helter, helt ukjente helter, med masse ukjente navn, men på den måten så har da de folkene bak Sentinels of the Multiverse, de har unngått masse lisensavgifter og utgifter, og så laget sitt eget univers, og det funker helt greit. Så har du superskurker som Omnitron, eller Grand Warlord Voss, eller Grand Warlord Voss. Litt avhengig av hva du ser på. For det er superheltene og superskurkene. De har to forskjellige egenskaper, og du vil helst ikke se den andre egenskapen til superheltene. Ok. Vi skal altså være verdensbeskyttere og redde verden mot disse fæle superskurkene. Hvordan gjør vi det? Alright! I'm the wrestler man. Og jeg skal wrestle meg gjennom det spillet her. Nei. Oppsettet er sinnssykt enkelt, skjønner jeg. Vi har her ved hele spillet. Alle reglene står her. Ellers står faktisk reglene for disse spillekortene som vi får underveis. Vi har Mystery Comics Wraith, The Wraith. Det er da en av heltene, og her står spesialegenskapen til helten. Og så har du kort som også forteller nøyaktig hva de kan brukes til, og når de kan brukes, utifra reglene her. Så er det masse andre sånne her små regler som du egentlig ikke trenger, bare hvis du virkelig lurer på ting. Og så har du en fin oversikt som viser hvor vanskelig heltene spiller med, og hvor vanskelig motstanderen spiller mot, og hvilke områder du kan spille med. Så, vi sjekker ut et eksempel her, vi tar bare noe tilfeldig. Vi kan ta noe enkelt nå bare for å vise gangen i spillet, og så ser vi hva de gjør. Der er det forresten masse sånne hjelpekomponenter til å vise oss om vi tar ekstra skade eller mindre skade, og masse hitpoints. Vi kan jo begynne med enkle. Vi tar Haka, han er enkel. Og så tar vi en litt verre enn her, skal vi se. Legacy, han er også sånn enkel da, så tar han. Da er to helter, det er greit nok. Og så tar vi en fiende som heter Omnitron. Han er også enkel, for så vidt. Et kort der. Og så et område, vi kan ta ja, Insular Primalis. It's smashing time! Å nei, vent litt. Nå må jeg følge reglene her. Det ser jeg. Villain turn, start. Start of the villain turn. The start of villain turn, flip Omnitron's okay, face up down, sånn. Ok, da har vi Omnitron. Villain, sånn. The start of the game, åja. Put Omnitron's villain character into play, self-survival. Ok, ja. Yeah. Start of the turn, flip Omnitron's villain card. Ok, sånn. Og så spiller vi. Play a villain card, sånn. Electropulse explosive. At the start of the villain turn, this card deals each hero target X lightning damage, where X equals the current HP of this card. 15 poeng, skal vi se. 15 HP der, sånn. End of the villain turn. Ingenting end of the villain turn. It's smashing time! Start of the hero turn! Ingenting. Så har jeg fire kort fra starten da, skal vi se. Play a hero card! Jeg vet
redirect any damage that would be dealt to a hero target by an environment card to Haka. Power, destroy this card. Okay. Draw a hero card. I use a power. Haka deals one target two melee damage. Melee damage. Melee, det altså nærkamp. Da tar vi to skade på roboten her. Sånn. Haha. Tre liv igjen. Sånn. Draw a hero card. Sånn. Og så kan vi ta legacy. I am legacy. Han sikkert sånn her. Start of hero turn. Ingenting spesielt. Fire kort. One shot. Ongoing. Power. Legacy is immune to damage type. Sånn. Legacy is immune to the damage type of your choice until the start of the next turn. Ok, så jeg kan velge en damage type. Hva som finnes damage type? Skal vi se, ikke det. En eller to. Cold energy fire. Infernal lightning melee. Ok. Åja. Projectile, psychic, radiant, sonic and toxic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Åja. 11 typer skader, ja. Ok. Det jo greit. Da vi ferdig da, så hadde jeg trekket kort. Oi. Og så har vi environment turn. Start of the environment turn. Ingenting skjer. Play an environment card. At the start of the environment turn, deal each target 7 fire damage. At the start of their turn, a player may skip the rest of their turn to destroy this card. When this card is destroyed, move one copy of this card obsidian field from the environment trash into play. Okay. At the start of villain turn, flip Omitron's villain character cards. Okay. At the start of villain turn, this card deals each damage to hero target extra lightning damage, where X equal to 20 IP of the card. Okay, so 15 skade på det. Og 15 skade på det. Med mindre da. Noen av oss er immune mot lyn. Right, in a region. Immune to damage, skaffe choice. Jeg glemte å velge en skade. Jeg valgte selvfølgelig ikke lightning damage. Jeg skulle valgt melee. Min feil. Ok, så da play a card. After Omnitron is dealt damage, Omnitron becomes immune to that type of damage. Ok, så nå må vi huske hvilken type skade han blir immune mot da. Men, så begynner det å bli litt hårdete. Nå har jeg fått ut en del kort. Heldigvis har jeg spilt med enkle helter, og de har ikke så mye å tenke på, men allikevel, vi begynner med Omnitron sin tur da, skal vi se. At the start of the villain turn, flip Omnitron's villain case. Ok, den sånn. Jeg vet ikke, Remtidium Rabbit, ja. At the end of the villain turn, ja det er ikke etterpå, det er ikke enda. What Omnitron is destroyed, ja, ok. Reduce all damage dealt by device, two devices by one. Åja, det må vi også ha, skal vi se, sånn. Nei, damage dealt, damage taken, skal vi se. Hvor er taken, der, damage taken. Minus 1 på alt her. Vent litt, at the start of the turn, at the start of the villain turn, this card is, ja, han tok vi 5 på i sted. Da har vi 10 skader på hver helt, ja, ok. 10 på han, og nå var han død da, med mindre har en som sier at jeg kan redusere skade da. Nei, nå var han død, ok. Ja, det var jo kjipt. Vent litt, skal vi se. Legacy, ok, reduce damage dealt to legacy, legacy, is here, ok. At the end of the environment turn, at the start of the environment turn. When this card is, nei. Nei. Ok, jeg tror jeg kan si at jeg dør. Jeg må bare sjekke at jeg ikke har noe kort på hånd som sier at jeg ikke kan dø. Nei. Nei, vel, nei. Redirect any damage that will be dealt to your environment card. Haka deals 2 tar. No haka will damage no hero tar, no haka will damage any other tar. Ja, nei, han døde. Så er ikke det det. Da snur vi han sånn. Så han er fornøyd med i kampen da. Det er jo greit nok. One player may draw a card nå. Men vi er ikke ferdig her. At the start of the villain turn, they heal lightning damage where X is occurring. Each hero lightning damage. Vent litt. Han var jo immun mot lightning damage denne gangen da. Så da er han gøy for så vidt. Hvis ikke han var død, han også. Vet du hva? Dette er den enkle versjonen. Jeg tenkte jeg skulle vise deg det, men for å være ærlig, jeg trenger en annen superkraft. Jeg trenger beskyttelse mot hjernen min. Nå bare la ut noen kort tilfeldig, og det er så sinnssykt mye å tenke på i det spillet her. Det er enkelt spill. Du har fremdeles bare de reglene her. Turn order, villain turn, start play end, hero turn, start play power draw end, og environment turn, start play end. That's it. Det er alle reglene du trenger å vite i spillet. Men hvert kort har også en regel. Du har
ongoing regler som varer hele spillet, som kanskje gjelder mot deg selv, som kanskje gjelder for din allierte, som kanskje gjelder mot environment kort, som kanskje gjelder mot bossen, som kanskje gjelder mot sine minions. Og så har du andre kort, som environment kort, som kanskje gjelder mot deg, som kanskje gjelder mot han, dersom du gjør sånn, og dersom du gjør sånn. Så derfor har du med masse sånne her komponenter som skal hjelpe deg å holde orden på dette her med. Jeg synes allikevel at det et rot, for det, når du endelig har fått disse her brikkene på plass, så glemmer man allikevel å ta dem vekk, kanskje, når det et kort forsvinner. For det kort har så mange effekter og modifiers, at jeg sitter her og vi prøver liksom å holde orden på det totalt, men jeg sitter og gjør jobb. Jeg jobber. Jeg må tenke som å, det liksom å forføre skattepapiret dette her. Ja, og så har vi da inntekten fra 2008, og med unntaket av bensinutgifter og skattefradrag, og skal jeg si side 8, sånn. Ja, ja, der står det her, ja. Ok, men det gjaldt ikke hvis beløpet var under sånn mye, nei, sant? Det er fryktelig, egentlig. Det her, hvis du glad i bookkeeping, og liker å vedlikeholde dine bookkeeping-egenskaper, go ahead, dette her. Spillet har masse bookkeeping, masse å holde redde på. Du spiller ett kort av det du har på hånd, og du bruker én power hver gang. That's it. Det er ikke noe store valg i spillet her, det er ikke noe vanskelig i sånn sett. Det er bare bookkeeping alt sammen. Og etter hvert så vinner du eller taper du avhengig av litt sånn flaks med korttrekk, og hvilke bosskort du har, og hvilke environment kort som trekker seg, sant noe. Og det er bare ikke meg heller som synes det, for det er noen som faktisk lagt en app til spillet her, og appen skal hjelpe deg da å holde orden på dette her. Vi ser Baron Blade-appen, og så skal vi se mye håper han har. Jo, han har mistet litt denne runden her, han har trukket, han har ett kort. Han har fått et nytt kort denne runden, Retaliation, done. Jeg ser, åja, den hadde mistet et par liv den også, sånn. Og så har vi Environment-kortet som har Ruins den, det var akkurat nå så har vi det kortet, sånn. Og done. Helten, jo, vi hadde med Hakka, og så har vi med Legacy, altså. Du har en egen app som skal hjelpe deg å holde orden på alle disse endringene som skjer i spillet, for det så mye er det å holde redde på, at jeg lager en egen app for det. Det finnes ikke veldig mange superheltspill som er gøy i sånn sett, altså som er unike og virkelig føler ut som at du er en superhelt. Send deg så til Multiverse. Du er en super bookkeeper. Det er akkurat det du er. Føler ikke at jeg bruker en legacy, føler ikke at han er en superhelt, annet enn at jeg spiller et kort, og han er immun mot en skade denne runden her, dersom at det viser seg hvordan. Og så er det Hakka som bare gjør masse skade. Og så er det alle de andre heltene her som har litt forskjellige ting. Noen helter baserer seg på tidligere runders skader, så du må enda mer holde orden på. Vent litt, hvilken skade vi da fikk i sted? Var det lightning-skade fikk? Ok, men i så fall så er jeg immun mot lightning-skade denne runden, og da kan jeg bruke det mot bossen. Men bare pass på at bossen ikke også er immun mot det da. Nei takk, jeg vil ikke ha dette spillet her. Mange digger det spillet her. Det har fått skikkelig bra omtaler, og folk er... Jeg tipper jeg får en del negative tilbakemeldinger på denne videoen her også, for det er et veldig kjært spill for veldig mange. Jeg synes ikke det er kjært i det hele tatt. Jeg vil heller ha noe som er gøy å spille. Ikke alt det her holde orden på så mange kort. Det er ikke et spill, det er en jobb som jeg har. Hvis du liker det, go for it. Masse komponenter å holde gøy med, og det finnes masse utvidelser med masse nye helter, masse nye bosser og noen environments kort. Så, fin eske da.